I begynnelsen skapte Gud himlene og jorden. Nå viste jorden seg å være formløs og øde, og det var mørke over vanndypets overflate, og Guds virksomme kraft beveget seg fram og tilbake over vannenes overflate. Og Gud tok til å si, «La det bli lys!» Da ble det lys. Deretter så Gud at lyset var godt, og Gud forårsaket et skille mellom lyset og mørket. Og det ble kveld, og det ble morgen første dag. Og Gud sa videre, «La det bli et utstrakt rom midt i vannene, og la det finnes sted en atskillelse mellom vannene og vannene.» Så gikk Gud i gang med å danne det utstrakte rom, og å danne et skille mellom vannene som skulle være under det utstrakte rom, og vannene som skulle være over det utstrakte rom. Og Gud begynte å kalle det utstrakte rom himmel, og det ble kveld, og det ble morgen andre dag. Og Gud sa videre, «La vannene under himlene samles på ett sted, og la det tørre land komme til syne.» Og slik ble det. Og Gud sa videre, «La jorden få gress til å skyte opp, planter som setter frø, frukttrær som etter sine slag bærer frukt med frø i på jorden.» Og slik ble det. Og jorden begynte å bære fram gress, planter som setter frø etter deres slag, og trær som bærer frukt med frø i etter deres slag. Og Gud så at det var godt. Og det ble kveld, og det ble morgen, tredje dag. Og Gud gikk i gang med å danne de to store lyskilder, den største lyskilden til å ha herredøm over dagen, og den minste lyskilden til å ha herredøm over natten, og likeså stjernene. Slik satte Gud dem i himlenes utstrakte rom til å lyse på jorden, og til å herske om dagen og om natten, og til å danne et skille mellom lyset og mørket. Og Gud så at det var godt. Og det ble kveld, og det ble morgen, fjerde dag. Og Gud sa videre, «La det i vannene vrimle fram en vrimmel av levende sjeler, og la flygende skapninger fly over jorden i himlenes utstrakte rom.» Og Gud så at det var godt, at det var godt, at det var godt. Og det ble kveld, og det ble morgen, femte dag. Og Gud sa videre, «La jorden frambringe levende sjeler etter deres slag, husdyr og andre dyr som beveger seg, og jordens ville dyr etter deres slag.» Og slik ble det. Gud så at det var godt. Og Gud sa videre, «La oss danne mennesker i vårt bilde, i vår likhet, og la dem rå over havets fisk, og himlenes flygende skapninger, og husdyrene, og hele jorden, og hvert dyr som beveger seg og rører seg på jorden.» Og Gud gikk i gang med å skape mennesket i sitt bilde. I Guds bilde skapte han det, til mann og kvinne skapte han dem. Så velsignet Gud dem, og Gud sa til dem, «Vær fruktbare, og bli mange, og fyll jorden, og legg den under dere, og rå over havets fisk, og himlenes flygende skapninger, og hver levende skapning som beveger seg på jorden. Se, jeg har gitt dere alle planter som setter frø,
på hele jordens overflate, og hvert tre som bærer trefrukt med frø i. Det skal tjene til føde for dere. Og slik ble det. Deretter så Gud på alt han hadde dannet, og se, det var meget godt. Og det ble kveld, og det ble morgen, sjette dag.